Nå skal det dreie seg om kropp og kroppen min. Det kanskje mange som heter, husker serien til Trond-Viggo fra mange år tilbake, hvor han drev og viste litt tabubelagte ting, rett og slett. Og for kort tid siden her i kanalen så snakket vi om en ny teaterforestilling. Kroppen min har jo alltid vært en stor greie for det norske folk. Ja, jeg skal bare introdusere. Ja, og det har det vært. Og nå skal det også settes opp et dukketeater med kroppen min. Og det er du som står bak det, Fabian Bang. Velkommen. Ja, takk for det. Det gjør jeg jo rett og slett av den enkle grunn da, herr programleder. At kroppen min med Trond-Viggo Torgersen har jo vært en stor hit i mange år. Og Trond-Viggo, han er jo et stort idol. Og dermed så tenkte jeg, hvis vi putter inn nymotens ting i dag og dra det over i en mer seksualisert form, ja, da kan vi lage dukketeater, og så kan jeg jobbe med fingrene slik som jeg liker. Ok, det er ikke bare en billig utnyttelse av Viggos materiale her? Det er en dyr utnyttelse, faktisk. Jeg har brukt mye penger på dette her. Ok. Ja, jeg har kjøpt meg to dukker som jeg kan tre mine fingre inn i, altså inn under kjolen deres, både mann og kvinne. Så jeg har en på hver hånd, hvor jeg da gjør seksualiserte dukketeater. Ja, fordi i Drammen, på Drammensere, kåte Drammensere. Ja, må det være det? Må ikke kanskje være det, men de kanskje blir det. Ja, det tror jeg på. Da blir de morgen på teaterkaféen. Ja. Det er der det går. Da sitter jeg på 42 over skranken, og skal ha seg en Irish. Neste. Ok, men du skal vise et litt utdrag fra dette her. Ja, det starter jo på denne måten her. Altså, hvis du ser, nå har jo jeg den ene dukken her, som du ser på den siden. Ja, og så her har vi den andre dukken. Der, ja. Og da er treet da fingeren inn på der. Sånn. Mens du gjør det, kan du ikke bare fortelle bakgrunnen til kroppen min? Det var jo en stor serie på 80-tallet, var det ikke det? Trond-Viggo som snakker om befruktning. Ja. Mann, kvinne, og så videre, og så videre. Hvor viktig det er å snakke om sædceller og egg, befruktningsprosessen, og at det absolutt ikke var storken som kom med det. Nei. Men det var selveste styggen i huset, altså far. Den gang var det for barn, er dette for barn? Dette er nok ikke for barn. Nei, det er ikke det, det ante meg. Det starter sånn. Kroppen min! En fortelling av Trond-Viggo Torgersen. I ny drakt. Hei, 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 se på deg, Gek. Fine hyller på deg, ja. Jeg er ikke så verst med de hyllene her. Nei, det synes jeg ikke. Kan jeg få ta på det? Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Og så tar jeg meg her. Og det blir nesten voldtekt, det. Men så trekker han seg litt unna, og da er det klart for andre drakt. Ok, men Bang, dette er jo voldtekt. Noen vil kanskje kalle det voldtekt, men det får gå. Ja, dette er jo teater, så det er lov å være kontroversiell. Ja, andre akten starter på den måten her, veldig kort, altså. Skal jeg ta bare starten på andre akten? Ja. Kan jeg ta oppi der? Nei, det kan du ikke. Oi, jo da. Å, nei da. Oi, jo, nei. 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 Og så tar jeg oppi der, og tar jeg oppi der, og så tar jeg oppi der, og så blir det befruktning, og så bærer det rett fram. Får du virkelig godkjent dette her? For det er en ny voldtekt dette her. Jeg håper at jeg får det godkjent, ja. Det gjør jeg. Ok. Men bare, er alle aktene forskjellige former for voldtekt? Ja. Du er ikke redd for å tråkke på tærne til noen? Hvis jeg skal være helt ærlig, så jo. Ja, det skjønner jeg for så vidt. Ok, men hva skal man lære av dette her? Budskapet helt til slutt er siste akt. Ok. Mm. Du kan ta meg hvor du vil. Ja, men det var bra. Bare ikke der. Jo, men der vil jeg ta deg. Nei, ikke der. Jo, nei, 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 jo, nei. Og moralen er? Det er, må være at alt er lov. Ja, men det er det ikke, det må vi bare understreke. Ja. Ja, ok. Takk for at du kom. Bare hyggelig.